president. Anstendig arbeid og økonomisk vekst er bærekraftsmål nummer 8. Det innebærer at vi må skape verdier i form av arbeidsplasser til befolkningen og skatteinntekter til staten. Pandemien, strømkrise og krig i Europa bidrar til at flere av statens økonomiske utfordringer kommer raskere, og i kombinasjon med en klimakrise er presset på omstilling enormt. I årene fremover vil det være behov for reformer og prioriteringer for å sikre fremtidige generasjoner en anstendig pensjon og en bærekraftig velferdsstat som er der for de som trenger den mest. Alle som kan, må bidra, og det er opp til oss politikere å legge til rette for at flere blir inkludert i arbeidslivet. Verdiskapningen vår starter med et næringsliv som ikke tynges ned av høye skatter, og arbeidsplassene sikres ved at næringslivet får den fleksibiliteten og forutsigbarheten den ber om. Regjeringen har nylig sendt på høring et forslag til kraftige innstramninger på den fleksibiliteten norsk arbeidsliv trenger. Innleie av arbeidskraft blir forbudt i store deler av Østlandet, og adgangen til innleie generelt blir vesentlig innskrenket. Konsekvensen av dette er ikke utredet i det hele tatt, og det er grunn til å frykte at bedriftene blir satt i en situasjon der permitteringer vil øke i rolige perioder, og at færre utenlandske arbeidstakere som vi er helt avhengige av, ikke kommer hit for å jobbe. Faste stillinger skal helt klart være en hovedregel i norsk arbeidsliv, men vi må også tilpasse oss de realiteter som er der. I alle kommuner i Norge så finnes det små og mellomstore bemanningsbyråer som skaffer Ola Nordmann sin første jobb, og som finner riktige folk til det lokale næringslivet. Å forby dette, det bidrar på ingen måte til å nå de bærekraftsmålene vi strekker oss etter. Og takket være et fleksibelt arbeidsliv og et næringsliv som går godt, så har vi den laveste arbeidsledigheten på lenge. Samtidig vet vi at et stort problem fremover blir å skaffe næringslivet arbeidskraft. I tillegg er det for veldig mange unge mennesker et problem at man ikke finner sin plass, hverken i skolen eller i samfunnet for øvrig. Og det er helt avgjørende å intensivere inkluderingen av disse, slik at ikke varig uføretrygd blir løsningen. Solberg-regjeringen startet dette arbeidet blant annet med å legge frem en stortingsmelding om utenforskap. I stedet for å følge opp tiltakene i meldingen, har regjeringen nå trukket den. Vi åpnet også for at både private og offentlige arbeidsmarkedstiltak kunne være med på å skreddersy et løp til den enkelte. Spørsmålet blir hva slags politikk regjeringen vil føre for å møte utfordringen med unge uføre og et næringsliv som roper etter arbeidskraft. Per nå er det innstramninger, forbud og økte skatter som ser ut til å være regjeringens løsninger for å nå bærekraftsmål nummer 8.